Løp 7 ganger 75-2, Mr. Bucks i en innings Europa-match. Han er om 4-årige Arnos Hester som alle bak bilen. 2100 meter er distansen. Det er Frode Amrus, en Asteroid som er favoritt. Vinner 2-4 så langt i år. 4 Aquarius Face fra Sal Colgini. Rangert nærmest, den er også til Kolibri 1. Alexandre og Bacciador. Løp 7, Mr. Bucks i en innings Europa-match. 100 meter igjen. Rang med løp 7, 75-2, den begynner med galopp for 8, Kolibri 1, en Asteroid. Ingen problemer med tet, 5 Callisto galopperer, 6 Type A kommer utenfra, galopp også for 7, Letit BVP. En Asteroid der i føringen på den første svingen, en Asteroid som nærmer seg 9, 9-11, deretter 6 Type A via sporene, imellom har vi 4 Aquarius Face. Så på inneren nummer 2, Custom Cash, bak den 3 Belfort Drags, utenblend nummer 10, Fellow Muscles, deretter 5, Callisto. Kommer opp mot de første 5, de settes til 10-mate, med favoritten 1 Asteroid der fremme. 1 Asteroid er bak seg 9-9-11. Utenrygg nummer 6, Type A. Han utvendig 4, Aquarius Face, tredje utvendig har 10, Fellow Muscles. Tredje innvendig 2, Custom Cash, deretter 3 Belfort Drags. Stikker ned til nummer 8, Kolibri 1. 5 Callisto disket, nummer 7, Letit B, VP har tatt med. 1200 igjen, en Asteroid, der i føringen en Asteroid, utgitt tredje med nummer 4, Aquarius Face. 1000, de går etter 12,2. Rundt igjennom Mr. Bucks gjenvinnings Europa-match, løp 7-75-2, en Asteroid i føringen, 4, Aquarius Face på vei frem. Blir tatt imot av 6, Type A, ledryggen fortsatt på 9-9-11. Han utvendig har 10, Fellow Muscles, tredje innvendig på 2 Custom Cash, deretter 3 Belfort Drags, noe lengder til 8 Kolibri. Blir en tung tur for 4 Aquarius Face, som lengt opp i tredje ut på siste langsiden, med nummer 1 Asteroid i føringen 9-9-11 i ryggen, 6 Type A utmålet, noe lengre 4 Aquarius Face, deretter 10 Fellow Muscles. Så 3 Belfort Drags, 2 Custom Cash, 8 Kolibri. 1500 går til 12 blank. 1 Asteroid fortsatt er fremme. 1 Asteroid, 9-9-11 i ryggen ut på den 6 Type A, legger ut 4 Aquarius Face. Med isbående nå 3 Belfort Rags. Gjennom siste svingen med nummer 1 Asteroid i føringen. 4 Aquarius Face gjør det bra. 1 Belfort, 3 Belfort Rags. Utbakke den der etter 9-9-11. 6 Type A ut i oppløp 1 Asteroid. 4 Aquarius Face gjør det fortsatt bra. 6 Type A med 3 Belfort Rags. Klart angrep. Utoppløpet med nummer 1 Asteroid, først 1 Asteroid som nærmer seg av 6 Type A, legger ut 4 Aquarius Face. 1 Asteroid, 4 Aquarius Face, veldig tapper, nærmer seg, mellom har vi 6 Type A. 6 Type A, 1 Asteroid, 4 Aquarius Face, 4 Aquarius Face, kanskje med et bitte glitte grette blir Colgini, tross at nok det ut 4 Aquarius Face fra 6 Type A, 1 Asteroid.